Ja, president. Jeg vil bare helt kort innledningsvis takke komiteen for den behandlingen og den runden vi har hatt med denne saken i komiteen. Og så forventer jeg at de andre kommer tilbake til sine synspunkter, og jeg vil da nå presentere litt Høyres syn på dette forslaget. For det har vært i flere år nå, så har både mediene og Forbrukerrådet satt et søkelys på at det i norske hjem ligger utgåtte gavekort for flere milliarder kroner. Jeg må innrømme at dette har også skjedd meg. Det er frustrerende, og det er irriterende, så jeg har lyst til å rette en takk til SV, som fremmet dette representantforslaget og fikk satt dette på dagsorden. Vi mener jo at en standardisert utløpstid og synliggjøring av utløpstiden vil kunne være tiltak som kan bidra til at flere kan nyttiggjøre seg de gavekortene de har fått. Og forhåpentligvis også få en gave til den verdien giveren har ment å gi, uten at det trekkes for gebyrer. Og jeg er også veldig glad for at statsråd Mehl har stilt seg positiv til å se på om det kan være behov for å regulere dette på en bedre måte. Og president, vi i Høyre mener at det er viktig at vi skiller mellom gavekort som er utstedt på et bestemt beløp, og et produktgavekort, altså gavekort som gir tjenester eller en opplevelse. Det trekkes i innstillingen frem at ingen av de to høringsinstansene som sendte inn innspill gir uttrykker støtte til forslagene. Og dette er kanskje en litt vid tolkning. Det jeg leser at disse peker på, er at det er en viktig forskjell mellom disse to typene gavekort, og de negative konsekvensene som dette gir for utstedere av produktgavekort, for eksempel med økte råvarepriser, strøm, lønns- og rentekostnader, vil gi svært uheldige utslag. For mange av disse er også små og lokale bedrifter som har små marginer i utgangspunktet. Og dette er viktige innspill, og disse innspillene er det også tatt høyde for i det justerte forslaget som blant annet Høyre står inne i. Og i ettertid så har vi også fått innspill fra Forbrukerrådet som fullt ut støtter de forslagene som er fremmet i dette representantforslaget. Jeg synes det er synd at det ser ut til å bli flertall for et forslag som ikke pålegger regjeringen å fremme noen konkrete forslag som faktisk vil styrke forbrukernes rettigheter på dette området. Men det er sånn det nå ser ut til å bli. Men jeg vil uansett gjerne ta opp de forslagene som Høyre er en del av, og også si at Høyre likevel sekundært vil stemme for forslaget fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV, altså for komiteens innstilling.